Somebody said you got a new friend. But does she love you better than I can? And there's a big black sky over my town. I know where you're at, I bet she's around. Yeah, I know it's stupid, but I just gotta see it for myself. And I'm in the corner watching you kiss her. Oh, and I'm right over here. Why can't you see me? Oh, and I'm giving it my all, but I'm not the girl. But still so near. The lights come up, the music dies, but you don't see me standing here. Emilie og Santino i en nydelig Slow Fox. Tore, hva syns du om eleven din? Jo, jeg synes jo, vi har jobbet en del med uttrykk, og uttrykk også gjennom dans. Jeg synes uttrykkene får du veldig godt til. Du forteller en historie på en veldig fin måte. Jeg skulle ønske at jeg så deg mer ned i gulvet. Dette her er en av de aller, aller, aller vanskeligste dansene. Så til å ha gjort dette her og lært på en uke. Åh, det er fint. Hva tenker du, Trine? Altså, en ting er å danse med å få fram uttrykkene, men det får du ikke fram hvis ikke du får kraften fra føttene. Og det med å danse gjennom bena, og spesielt i Slow Fox, er veldig, veldig krevende. For meg så ble dette litt for lett, altså litt for mye opp på gulvet, så jeg fikk ikke med meg de der dype dragene, hvis man kan kalle det det, gjennom Santino nikker, han vet hva jeg mener, gjennom hele det. Så jeg hadde ønsket meg litt mer tyngde, så det blir det mer standarddanser på dere, så må dere jobbe med det. Hva tenker du, Egor? Jeg synes dere er så nydelig ut i dag. Og så elsket jeg historien. Det var veldig gjennomført. Veldig kul koreografi. Jeg må jo være helt enig med Trine. Altså, du er litt for rask til å plassere føttene dine, så det ble litt stokket av. Men jeg elsket fortsatt linjene dine, så du greide å holde deg oppe der, og det er dødsbra. Men Slow Fox er vanskelig. Slow Fox er kjempevanskelig. Vanskelig er Slow Fox, Emilie, hvis du skal forklare det. Det er sånn, jeg begynner å gjøre vals, og det skal jeg ikke gjøre. Og så er det sånn, du må gå, men du må gå lengre skritt. Og så begynte han sånn, vet du hva min trener fra Moldova gjorde? Han sparket beina mine bakom. Så begynte han sånn. Jeg gjorde ikke det, ja. Så vi har jobbet mye med liksom lange steg og alt sånn. Det er på heler og sammen med holdning. Så ja, det er det som gjør det vanskelig. Ja, det er imponerende det du gjør begge to. Og det står jo altså om en plass i semifinalen. Hadde du trodd det når du begynte dette sirkuset? Nei, virkelig ikke. Det er helt vanvittig å være her. Derfor nervene er bare seriøst på topp i dag. Jeg er sånn seriøst emosjonelt nervebrak i dag. Ja, så. Ja, da blir det ikke bedre nå, for nå skal du få poengene dine. Sant. Du, lykke til. Her kommer poengene. Trine Deli Kleve. Kvartfinale, vanskelig dans. 7. Egor Filipenko. 7. Merete Linjære. 8. Tore Pettersson. 8. Ja, det er 30 poeng. Det er bare 2 poeng bak Victor, så du er virkelig med i kampen. Det gjenstår en dans. Ja, gjør det. Samme med Tore. Det blir veldig gøy. Det skal bli veldig, veldig gøy. Det blir noe helt annet. Og vil dere ha med Emilie og Santino i konkurransen videre til semifinale, så kan dere stemme på tallet 8 til 26 400. 3 gratis stemmer på tv2.no. Bra jobba, Emilie og Santino! Ja!